Ja, dette er Seilmagasinets Mikkel Thommesen som skal snakke med Aksel Magdal. Hei Aksel, du har akkurat avsluttet Caribbean 600, som har blitt en klassiker i Caribbean i vinterhalvåret. Du seilte med en båt som heter Nikata, og dere ble nummer 4 i en ganske stor IRC-klasse. Fortell litt om båten og om hvordan du ble slik at du seiler der ombord, og litt om seilasen etter hvert. Ja, båten er jo en 115 fot superyacht. Rask på regatta, litt yngre enn regattabåtene, så det er jo litt sammenlignet med en Volvo 70 for eksempel, da, som vant Caribbean 600 nå, så er det jo det blir vanskelig å slå. Men det er en veldig rask båt. Seilet av proft mannskap. Og har jo mye lignende seilutviklingsprogram og sånn som for eksempel Volvo-prosjektene. Så det er ganske likt mye av den andre seilingen de gjør. Jeg har seilt bare et par race med båten før, Fastnet og Middle Sea Race, så kjenner jo ikke båten sånn kjempegodt, men det er ganske lik en annen båt som jeg har seilt mye før, som er Nilaya, 112 foter. Selv om den ekstra meteren i lengde høres jo ikke så mye ut, men den er ganske mye større i volym, mye bredere og litt høyere fribord, så det er en større båt med mer krefter, og det gjør litt med systemen ombord, så det tar litt lengre tid å gjøre en del manøvre enn det vi har gjort ellers, men ikke så veldig mye. På resultatet så står det Akoma Marine som eier båten. Hvem er det som står bak det? Ja, det er Nikolai Tangen som eier, eller som er eier bak båten. Så det er jo litt gøy å kunne seile med en nordmann, så han styrer jo båten. Ja. Ja, ikke så veldig mye mer å si om det egentlig. Det er jo, denne gangen var det, hadde vi med Baubecking som taktiker, og meg på navigasjon, og så har vi ja, en del av de kjente fordekk og trimmerne som er rundt. Det er jo et par hundre stykker som seiler mye rundt på forskjellige racebåtene, fra TP52, Maxus 72, ja, i Volvo, America's Cup og i Superbåtene. Så stort sett ganske kjente navn rundt omkring på båten. Men du og Bobo Bekking, dere har blitt et team, jeg inntrykk av. Dere seiler mye på de samme båtene. Han som taktiker og du som strateg. Ja, det blir jo litt, det blir jo fort til at man seiler mye med de samme folkene. Fordi da har man en relasjon, og man velger å ta med noen som man vet at man jobber bra med. Så da er det litt naturlig det. Det kan jo oppstå på grunn av litt tilfeldigheter. Men når man først seiler sammen og får gode resultater, så er det naturlig å fortsette med det. Og det gjenspeiler seg stort sett de fleste teamene vi seiler med, selv om Nikata er litt annerledes, for det er en båt vi ikke har seilt så mye med. De seiler litt mindre regatta enn det de teamene vi pleier å seile med gjør, så da kolliderer kalenderen litt, og det er naturlig å seile med de teamene som seiler litt flere regattaer. Men jeg har seilt mye med Baue, ja, egentlig siden for 2-3 Volvo Ocean Race siden. Da seilte vi mot hverandre. Og så likte han vel det han så fra meg i Volvo. Så da tok han meg med på noen prosjekter. Og så er det vel jeg som har kastet hans navn inn i dette prosjektet. Da vi så at vi trengte en vaktkaptein til, eller en taktiker til. Men dere har også seilt sammen en del i jodbåt, så vidt jeg vet. Uten at vi skal bruke så veldig mye tid på jodbåter akkurat nå, så dere er vel... Det spenner jo over et litt videre register enn akkurat disse store avseilerne. Ja, vi seiler jo J-klassen på litt samme måte som her. Så J-klass er på en måte den store båten som, de er jo 145-150 fot store, som vi pusher lengst i forhold til regattaseiling. Så det er naturlig å ta med mye av det vi har gjort fra J-klass over i de andre båtene, selv om systemet er litt forskjellig og båten er litt forskjellig. Ja, dette er en litt mer planende båt som går litt, derfor går litt fortere, litt, en del nyere design. Men vi har seilt mye J-class, så det er klart det er kanskje det mest
kompetitiv av, sånn, som jeg vil kalle litt storbåt. Ja, det er jo litt type superjåt-seiling det også, i og med at det ikke er laget som moderne racebåt. Så da utvikler man jo en relasjon i det. Ellers har vi seilt også flere Caribbean 600 sammen tidligere, og vi har i både ombord i både Brunel og Volvo 70 og superjåt før. Så det er, vi kan jo den banen godt, og ja, en del sånn kystseiling der, ja, det er jo en ganske grei arbeidsfordeling på hvem som gjør hva av oss og hvem som er flinke på hva av oss, så det fungerer veldig bra. Fortell litt om denne Caribbean 600, for det er jo litt en klassiker. Det er liksom den store regattaen som samler internasjonal deltakelse i Caribbean om vinteren. Og etter hvert så er jo det blitt en stor regatta. Nå var det vel omtrent 100 båter og veldig mange med gode mannskaper og gode båter med. Ja, disse Roark i England, de arrangerer jo tre sånne 600 nautiske mil regattaer. Det er Fastnet annet hvert år, og så er det Middle Sea Race rundt Sicilia pluss litt til, som går ganske sent på høsten. Og så er det Caribbean 600 som går ja, på kryss og tvers mellom de karibiske øyene egentlig, i februar. Så den seiler jo hvert år, og det er jo stort sett stabil, litt sterk vind etter sånn norsk sammenheng, i og med at vi seiler i passatvind på en 20 knop, 10 sekundmeter, og i veldig varmt og deilig klima da, på vinteren. Så det er veldig fin regatta, mye fint å se på underveis, så ikke så mye tid til å sove for navigatøren, siden vi stort sett seiler rundt en eller annen øy og på kryss og tvers. Så litt av alt på den regattaen der. Altid mange utfordringer, både med lokale vinder og navigasjon, og noen litt lengre strekk hvor man kan strekke litt på bena også. Vi starter ved Antigua med en liten kryss, og så er det en del skjør og lens før man kommer i vindskyggen på Nevis og St. Kitts på kvelden. Og det er alltid veldig strategisk viktig i Caribbean 600, hvordan man dealer med de vindskyggene. Og det har vi også fått litt, lært litt av gjennom årene. Så vi har brukt litt tid egentlig sammen med Nils Melsom Kristensen hjemme, som jeg har jobbet litt med på en del sånn værting, både i forbindelse med Volvo Ocean Race og litt annet, på å modellere hvordan vindet fungerer rundt i øynene. Egentlig første gang vi seilte det racet i, ja, det må være 7-8 år siden. Men i Laia så lagde vi litt en ny gullstandard på hvordan vi seilte den største vindskyggen, som er i Léa Guadeloupe, som er vel, ja, kan være 1500 meter høyt, hvor man må seile rett til det, for det er et rundingsmerke. Hvor tidligere båtene seilte litt lenger unna, og vi har begynt å seile ganske nærme, hvor alle båtene har etter hvert egentlig tatt etter det, så har vi ikke den samme fordelen som vi hadde før der, ellers hadde vi sikkert tatt muligheten til å vinne den gangen her også. Men det du sier er at den ustabile vinden i Leaen Sverøy, den blir kompensert for ved at distansen er kortere å seile. Nei, det er lokale forhold som gjør det. Hvis du visste at det var veldig lett i le, men det er ikke gitt at det skal være veldig lite vind akkurat inntil en øy. Så sånn er det i Guadeloupe, at det har vist seg å være faktisk litt mer vind nærme øya. Nå gir jeg fra meg alle hemmelighetene her selvfølgelig, men litt mer vind nærme øya, i hvert fall på noen tidspunkter av dagen. Og ikke så at vindhullet egentlig er litt lenger bort fra øya. Det er ikke sikkert at det er så mye mer vind nærme øya, men nærme øya så vet man at det skjer en del med vind. Og det verste som er med vindstille, det er jo at man ikke kan flytte seg til der man ser det er vind. Så hvis man får et vindpust i ny og ned, så kan man i hvert fall flytte seg litt rundt fra hva man ser skje på vannet. Mens hvis man har havnet et vindhull mellom for eksempel en sjøbris og den herskende vindretningen, så er det motsatt vei, så risikerer man å bli liggende her veldig lenge. Og særlig hvis man er på et tidspunkt på dagen hvor den zonen er i ferd med å utvide seg, så er det jo
er det jo ikke så bra. Det kan være på ettermiddagen, og det kan være tidlig på morgen for eksempel. Så dermed blir væranalysene veldig viktig. Ja, det blir viktig der, og så er det jo ikke 100% alltid de heller, at de stemmer. Det er jo mange ting som avgjør. Plutselig kommer en regnbyge som kan endre hele bildet, og, eller en sky. Og andre ganger så er det jo sånn at det vær man planlegger for, det er ganske små ting som skal til for å endre det litt. Endre sjøbrisen litt, eller gjøre at den sjøbrisen ikke kan bygge, og det er den herskende vindretningen som gjelder i stedet. Så det blir veldig viktig. I den regattaen, altså det er jo veldig viktig når man seiler nær land, det er selvfølgelig viktig offshore også, men da seiler de fleste ofte på litt mer de samme værmeldingene, så at ikke utslagene blir så store lenger. Men er det grunner å ta hensyn til, eller er navigatørens rolle bare å forholde seg til vær og vind? Ja, morsomt at du nevner det med grunner. Det er noe vi ikke tenker så mye på, men denne båten stikker jo 6 meter dypt. Og mens for eksempel Volvo 70-båten som vant Trese, den kunne seile ganske mye kortere bane enn oss, selv fordi det er så mange ting vi seiler rundt. Og det gjør jo ganske store utslag. Vi hadde vel, ja, det ble vel 4 overall, tror jeg, og vi hadde 10 minutter på vannene, tid opp til tredjeplassen. Og det var en ganske liten båt, jeg tror det var en 46-foto, hvis jeg husker riktig, som ble foran oss da på tredjeplass. Og de 10 minuttene hadde vi hentet ganske lett hvis vi kunne seile samme banen som de seilte, like samme distanse rundt holmene. Så det gjør litt utslag på resultatlistene, og det er jo en ting som ikke er reflektert i handicapet, og som er vanskelig å ta med også. Så det er en del grunner her. Det er noen steder hvor det lønner seg å kjenne ganske godt. Det er dårlig kart rundt flere av stedene. St. Barts, så er det sand som flytter seg litt rundt St. Martin, som er kanskje det stedet hvor vi må seile lengst rundt. Og jo bedre kjent man er, jo mer kan man pushe med ikke alt for høy risiko. Så ja, jeg tror det minste vi så på dybdemåleren en gang her var 6,5 meter. Så da har vi spist litt inn på den sikkerhetsmargen som vi egentlig liker å ha på en sånn type båt. Så det betyr at vi i hvert fall har pushet nok. Det fremgår av resultatene at dere var 6 timer og 48 minutter bak vinneren på korrigert tid. Og mye av det ble vunnet da på kort til 3 centimeter. Ja, den Volvo 70 er vanskelig å ta. De båtene som er en sånn utviklingsklasse, det vil si de Maxi 72-ene, Volvo 70, kanskje først og fremst de, TP52, der har det vært utviklet mye mellom generasjonene, og båtene fortsetter å ha den samme handicapet. Den eldste båten har cirka det samme handicapet. Det er jo laget for å være et sånt ratingbånd. Så det er jo klart at det er mulig å optimalisere mye innenfor handicap, og de båtene der er mer optimalisert. Enda dette var ikke det rese som var mest ufordelaktig for oss. Så en stor, tung båt, så er det verste som skjer, det er hvis det er mye stop and go, så man akselererer mye hele tiden. Her var det stort sett ganske bra med vind, så de utslagene kunne blitt større. Men når det gjelder Volvo-båten, så det var uoppnåelig for oss. Når det gjelder korrigert tid, så har vi en handicap som er ca. 1,6. Så for å få tid på vannet, så må du dele det på ca. 1,6. Så det blir litt mindre tid på vannet. Men av den tiden, så tror jeg ikke det er så mye. Vi kunne kanskje kortet inn 20 minutter. Kanskje litt mer på Volvo-båten. Mens kanskje litt mer på den båten som lå rett foran oss på resultatlisten. Men da skal det jo også sies at Volvo-båten, den er jo en rendyrket regattabåt, mens deres båt er en cruiser-racer og brukes kanskje til seiltur av eierne når ikke dere kapser den. Ja, den gjør det. Den brukes mye på tur. Mer på tur enn på regatta. Men i utgangspunktet skal handicapene ta hensyn til det, men det viser seg at de båtene hvor det er mye utvikling, de klassen hvor det er mye utvikling, så de får veldig god rating. En annen båt som vi aldri heller kan slå, det er de Maxi 72-ene. Nå trakk den og brøt jo belamentet, og en annen Proteus, de brakk massen i trening rett før seilingen, og Sorcha, de trakk seg også da
rett før regatta, så da slapp vi å seile mot de. Men hvis de hadde vært med, så hadde de også båter vi ikke kan slå på handicap. Så vi kan kanskje seile i nærheten av de hvis det er på type fokkeslør eller noe sånt. Men det er båter som i utgangspunktet er raskere på vannet enn oss, og som har litt bedre rating enn oss. Så det, da sier seg selv at det blir litt vanskelig å gjøre noe med. Men det er som du sier, fordi det er regattabåter som er veldig utviklet. Men Bellamente, den brøt fordi at den, du fikk hva som vann ombord, og at du syntes det var usikker å fortsette. Var det så mye vind at det var en reell fare for flere? Ja, vi seiler jo, selv om jeg sier at det er systeiler, så er det jo egentlig midt på havet, så fort det er bort fra de øynene. Det er jo enkelstående øyne som ligger midt i sjøen, så fort det er av. Det er en morsom startlinje, du ligger der med 2 meter bølger og ganske mye chopp og litt landeffekter fra vind og 17 båter på linja som ikke er alt for langt. Så det er jo litt sånn, du har litt potensial hvis noe ikke går helt greit, og du skal slå på linja i den sjøen, så har du litt annen akselerasjon enn du er vant til og sånn. Så vi er på havet, og når det er 2 meter bølger, så kan det også skje. Jeg har ikke hørt så veldig mye om akkurat Bellamentet, men jeg tror nok det som de hadde, er sikkert noe som har utviklet seg litt over tid. At jeg husker ikke om det var et skott som hadde gått, eller hva det var for noe, men det er sikkert ikke noe som har skjedd akkurat da. Så kanskje det har skjedd litt i trening og litt på veien dit, og at det skjedde litt i regatta. Så man seiler jo, pusher båten ganske bra på en sånn kryss ut derfra. Når du seiler rundt land, så seiler du ofte på lift på vinden, så da seiler du litt mer mot bølgene enn det, ellers så kan du slå ganske bra. Men for å ta selve starten, du starter jo da, det ene merket er jo rett utenfor land, og syrbordshalser, så er det ikke så veldig langt inn til land før du må slå igjen, sånn at du møter jo da hele flåten på syrbordshalser, så det kan jo være litt spennende det også. Ja, det er jo alltid litt spennende det, og så er det litt forskjellige båter, og så må du kanskje være inn at det er mye sjø og og kanskje har litt større sikkerhetsmarginer enn man ellers skal ha, så kommer man ganske fort i en sånn plass på landsituasjon. Og det er jo et spill i seg selv på en måte. Så spesielt hvis du har en båt som slår ganske bra, så kan du komme ganske godt ut av å seile til land, og så tvinge de andre til å slå ja, samtidig som deg. Hvis du har en båt som akselererer oss, så kommer det stort sett greit ut av det allikevel. Så det er viktig taktisk. Ja, ikke sant. Nå var det litt over 40 båter som fullførte i klassen din. Det er jo en stor klasse. Men det er jo også da en CSA-klasse og andre klasser. Klasse 40 blant annet er jo der multihull og så videre. Det er jo på den tiden året ofte en del norske båter i Karibien, fordi de har seilt ark. Er det en regatta som norske turbåter kan være med og ha det noe gøy med, eller er det helt håpløst? Ja, det er jo en morsom regatta. Det er en travel regatta, uten så veldig mye soving og blir mye tid på rekka. Det er mye slør og en del kryss og litt lens. Så det er jo blir jo en tøff regatta, og nå brukte vi ca. 48 timer på den. Hvis du er en litt mer sånn normal størrelse turbåt, så tar det sikkert dobbelt så lang tid. Så det er jo en tøff regatta, men det er jo veldig... Det er veldig oppnåelig, og det er jo hvis man skulle ønske å ikke seile lenger, så, eller på grunn av tekniske ting, så er det alltid en øye i nærheten. Så sånn sett så er det jo en veldig fin regatta å seile. Så jeg tror det blir flere og flere av båter. Jeg er ikke så kjent med akkurat hvordan det pleier å være for de litt mindre båtene, men det er absolutt en bra regatta å seile, og du får jo... Man møter jo en del av disse her. Det er jo litt sånn som i Ferdinand, at de båtene som har rundet før, de møter du på veien utover. Det blir litt det samme her, så man får jo sett en del. Så på vår del så vi jo de 70 fots trimaranene som lå en god del foran oss. Når de hadde rundet, så møtte vi de, og motsatt for de mindre båtene møtte vi de, så det er mye fint å se på også. Og så er det vel sånn det pleier å være i Karibien, mye sosialt før og etter? Ja, absolutt. Det er jo veldig fint å være der borte, så det er jo ikke feriedestinasjon nummer én, men klimaet er supert, og det er jo veldig sterkt seilmiljø. Det er greit å få gjort en del arbeid på båten, og bra med restauranter og bare med pina colada, så det er ikke noe å si på det heller.
Så du nevnte at dette var en av Rorks tre 600-regattaer, og at Fastnet og Middle Sea Race er de to andre, så det blir jo på en måte en liga med eliteseiling da, for avseilerne. Ja, for det blir jo det, men jeg tror ikke det det egentlig med som fra Rork. Nå vi litt inn på et område som ikke jeg kjenner så godt, altså politikk i seiling og arrangørsiden, men det nok ment mer for at det skal være en ganske stor oppnåelse. Jeg vet at man kan kvalifisere for medlemskap i Rork, for eksempel, ved å gjøre en regatta på mer enn 600 nautiske mil, så det nok egentlig startet for litt mer massene enn akkurat de store båtene, som, eller raske båtene som vi gjerne har seilt. Vi har jo, de fleste av oss, eller alle, vi har jo seilt mer enn 600 nautiske mil regattaer, en god del. Så, men det har jo blitt det. De har flinket å arrangere de regattaene. Så det har blitt, og det er fine ruter og populære regattaer. Skal du seile den samme båten nå i Fastnet og i Middle Sea Race senere år? Nei, jeg tror ikke båten skal seile de regattaene, kanskje. Vi er muligens opp for diskusjon. Vi får se litt. Jeg har jo litt sånn delvis pappaperm, så jeg seiler ikke så veldig mye. Så skal ikke se bort fra at det, i hvert fall hvis den skulle seile Middle Sea Race, at jeg dukker opp igjen der. Nei, du sier at du har pappaperm, ja. Det er jo selvfølgelig kjempefint, men det er jo ting som lar seg kombinere med en annen regatta, tror jeg, tror. Ja, det er veldig fint det, så det er jo ikke det verste å reise bort en del, men det blir jo mye reising, så det er jo klart det er jo, du har noen som jobber hjemme, så er det mye orden alt alene når man drar bort i en uke eller to hele tiden. Hva er dine planer fremover nå da? Jeg skal seile en del i Middelhavet i sommer med Swan 50, en tysk lag som heter Nyramo, og en 86-fot maxi-båt, tidligere Maisong, som nå heter Vera, med en argentinsk eier. Skal jeg seile, jeg tror det 6 regatta med i Middelhavet i sommer. En del av de er regatta som jeg ikke har seilt før, litt langs italienske kysten og sånn. Ikke så små regatta det heller, men det er jo et litt frisk pust å gjøre det. Men da skal du seile i denne nye Club Swan 50 mot Kongen og mot Morten Kjelland og mot Murenbrødren og så videre? Ja, vi har seilt Morten Kjelland er med på alle regattaene, så vi har seilt mye mot han. Og det blir spennende med Kongen, og så har vi seilt en regatta mot den andre norske båten. Hva synes du om Swan 50? Jeg synes det er en veldig morsom båt. Så den seiler jo fort, og det er høyt nivå på det. Det er en klasse som har en veldig fin utvikling. Det blir mange båter, så det er vel noe av den morsomste seilingen som er sånn for eier og mannskap der ute nå. Så det er veldig fint at mye av det er i Middelhavet. Det er relativt enkel, alt er relativt selvfølgelig, men relativt enkel logistikk, og de klarer å samle mye båter til hver gata, så det er veldig bra. Og så er båtene helt en type, det er selvfølgelig morsommere enn å seile båter som er veldig forskjellige fra land. Ja, det gjør det også litt vanskeligere, fordi det betyr at man er enda flinkere på detaljene, på utvikling, på trening. Alle feilene syns, så det blir jo litt sånn en type at hvis du er 2 meter foran, så klarer du å knippe deg foran rundt merket, og da blir det fort et par båtlengder, så hver gang man klarer å dra et par meter, så blir det veldig stor utslag av det. Så det er i motsetning til kanskje på handicap, hvor man kan runde alene, og hvis man surrer bort et par meter, så er det bare de par meterne man mister, for det kommer ikke noen annen båt imellom. Så det er jo kjempemorsom seiling. Det er alltid veldig tett i starter og merkerundinger, og det er jo den morsomste seilingen, og selvfølgelig første båten i mål som vinner. Morten Kjelland, som er jo et nokså ubeskrevet blad i norsk seiling, har jo hevdet seg veldig overraskende bra. Men han har mye propper ombord. De to andre norske båtene skal seile mer med sine faste
vennelag. Hvordan tror du det kan bli? Ja, det blir veldig spennende å se da. Så det, den norske båten som har vært fra før, den vet vi jo at har, de, da har jo de, de har blandet seg inn, men de var jo i hvert fall den regatta hvor jeg så de, så var det jo på 9. og 10. av 10 båter den gangen. Så de, da har de på en måte, da vet de hvor lista ligger. De må kjøre på videre, og det er ikke så lett uten å ha med proffer på de båtene. Jeg tror alle båtene i utgangspunktet særlig med profferlag. Da er det maks 5 proffer ombord, da. Så det, da er det 5 proffer de fleste teamene har. Og så er det, i dag er det inklusiv båtkaptein, så er det egentlig 4 proffer pluss at du får båtkaptein gratis. Og når det gjelder kongen sitt lag, så har de vist seg å være veldig bra før. Og de har jo kanskje ikke alltid hatt den beste båten når de var i TP52 og kanskje i IMS før det heller. Det blir jo veldig spennende å se hvordan de kan, gjøre det. Om de, jeg vet ikke hvor aktive de har vært i de siste årene, men hvis de kan komme på det nivået som de har vært og ta tak i og har tid og ressurser til å trene og utvikle seil og så videre, så tror jeg de kan bli veldig bra. Og sånn styremessig så vet vi at kongen er veldig dyktig, og det er jo eiere som styrer de andre båtene, så sånn sett så ser jeg ikke at de skal stå tilbake for de andre teamene som er der. Det kommer til å bli veldig spennende. Vi snakket litt om J-klassen tidligere. Du har sært en del med de båtene. Er det noe av det også i Middelhavet nå, eller er det ikke på den kanten av jorden? Ja, nå er vår J-klass, det laget er lagt ned, eller det er gjerne valgt å ikke seile regattaer videre. Og det nå får jeg svare for bakgrunnen for det selv, men vi hadde jo et veldig godt program som var sånn økende, både i intensitet og budsjett og i resultater i de årene vi holdt på med det, og hvor det kulminerte i det året hvor det var America's Cup på Bermuda for halvannet to år siden, og hvor vi vant da den America's Cup-serien som var der, og hvor vi vant VM i Newport med på hengende håret i siste seilasen det samme året, litt på høsten det samme året. Så det, jeg tror vel at man kjenner at det er, hvis man skal ta et skritt videre fra det, så blir det et ganske stort skritt, så det er vel greit å roe ned litt etter det, så får vi se om man har lyst til å kjøre i gang litt mer etter hvert. Og så har det vært en del, det har vært mye utvikling på alle båtene, og vi bidro vel i det, så det er litt politikk i de klassene, hvor noen båter kanskje strekker den strikken litt langt og modifiserer båten litt mer enn det som er intensjonen i reglene. Så det kan også ha bidratt i hvor lysten man er på å delta i klassen videre. Er det stor forskjell på de båtene, eller er det sånn at alle kan vinne? Det er forskjell på båtene. Det er jo ikke stor forskjell sånn i forhold til annen handicap-seiling. Det er jo ikke sånn at det er det er flere prosent forskjell, men alle båtene er innenfor et par eller 1%, tenker jeg. Og så er det en handicap-justering som gjøres i tillegg, så for hvert det så får man en justering som typisk er innenfor, ja, varierer litt mellom de forskjellige båtene, men veldig ofte at det er pluss minus 30 sekunder som må justeres med mot en del av de andre båtene. Så var det en båt som var med som var litt annen. Shamrock som var med, den var betydelig tregere enn de andre, så der var det snakk om, ja, kan det ha vært snakk om 10%, så det ble en litt annen klasse sånn sett, men de hevdet seg jo heller ikke. Jeg tror de seilte med 3-mast og sånn, så alle de andre båtene er det veldig jevnt med, og stort sett så er det den rekkefølgen som de kommer i mål som er avgjørelsen. Så for de 30 sekunder der, som jeg sa, at hvis man klarer å skvise seg foran rundt et merke, så blir det ganske fort 30 sekunder. Så, og oftere så er det jo 15 sekunder som er forskjellen. Så en veldig sjelden gang iblant at man klarer å snikke seg på hekkbølgen til den båten som er litt raskere, så kommer akkurat klarer å slå dem med noen sekunder når handicap-justeringen har vært. Men de båtene er veldig like. Du har jobbet en del som strateg på land og vært rådgiver for en del lag som har seilt
blant annet i Volvo Ocean Race. Det noe du kommer til å fortsette med? Det vel egentlig noe jeg har gjort mindre med unntak av for Volvo Ocean Race, så det noe jeg har gjort litt mindre og mindre. Og det vel egentlig å gjøre med at jeg har hatt mye å gjøre med seiling, at det litt ufordelaktig arbeidstid på å være klart for de båten som seiler når de står opp på morgenen. Og at ikke det behovet har vært helt der. Så jeg har en del sånne oppdrag i året, men ikke i det hele tatt så mye som jeg hadde for noen år siden. Og det får vi se om det kan bli litt mer av det etter hvert. Men i Volvo Ocean Race så er det jo aktuelt å gjøre det. Så får vi se hvordan det blir helt av, ja, hvordan det vil passe sammen med familiesituasjonen. Jeg har holdt på med den seilingen på fulltid i mange år. Veldig mange år, synes jeg. Så da jeg har ikke så stort behov for å være med på de fulltidsprosjektene, i hvert fall ikke på bekostning av allting jeg har hjemme. Så vi fikk en bra pakke med Team Axo Nobel i forrige Volvo, gjorde at jeg kunne jobbe en god del hjemmefra, som passer bra med familien. Så hvis det kommer opp noe sånt igjen, så blir det nok veldig aktuelt. Men jeg tror ikke det vil være aktuelt å flytte av gårde og jobbe med et team sånn veldig mye av tiden. Da måtte vi så få være på fulltid, og at vi flyttet alle sammen hjemmefra. Men det tror jeg ikke er så sannsynlig sånn som det er akkurat nå. Du har jo sagt tidligere at du har gjort de Volvo-aksjonelsene som du skal, og at ikke du er akkurat med noen flere. Står det i fornøyelse med makt, det naturligvis? Ja, det gjør det akkurat nå, men det er jo lov å ombestemme seg. Så det er ganske sannsynlig at jeg kommer til å sikkert seile noen etapper i Volvo, og det holdt jo på å bli sånn denne gangen. Men da hadde vi en nyfødt hjemme, så det valgte ikke å gjøre det. Men det kan veldig fort skjer med noen etapper, men det er en veldig stor, det er jo idrett, og det er høyt nivå på det, så hvis man skal gjøre det hele hjertet på noe høyere nivå enn å steppe inn som reserve, så må man bruke veldig, veldig mye tid på å gjøre det bra på navigasjonen i Volvo, egentlig på alle tingene i Volvo, og det gjelder både på akkurat de jobbene man har, men også på den fysiske treningen, som det selvfølgelig har skortet litt på siden sist jeg seilte race selv, som har blitt noen år siden. Så det jo et valg som man må ta hvis man skal gjøre det, så er det det blir en helt annen livsstil, så livssituasjon, så det blir ikke akkurat nå. Du kjenner jo Volvo Ocean Race bedre enn de fleste, og du kjenner organisasjonen veldig godt, og du kjenner jo aktørene, de som har overtatt nå. Hva tror du om The Ocean Race og de planene de har med to klasser og et helt nytt setup? Jeg kjenner de, men jeg er vel av de som følger minst med på seiling, og nå gjennom holdt på å si nyhetssiden, så jeg må si at jeg faktisk vet veldig litt om hva som foregår der for tiden, og det er i hvert fall ikke noe mer bak kulissene, så selv om jeg kjenner de som holder på med det, så lenge jeg ikke jobber med de nå, så er det ikke naturlig å drive og snakke om det hele tiden, for jeg er jo opptatt på hver vår kant, så jeg har ikke så veldig mye å si om det, dessverre. Du er jo kanskje Norges fremste profesjonelle seiler, og det er jo et annet spennende prosjekt på gang med America's Cup og noen norske som prøver å få til noe der. Har du noe kontakt med de seilerne, og vet hvordan det prosjektet ligger da? Nei, jeg har ikke det, og jeg trodde at det prosjektet ikke hadde blitt noe av, siden nå har jo påmeldingsvis vært i reser, men da tar jeg kanskje feil. Det blir nok en gang på kontoen til at jeg ikke følger med så mye, men jeg kjenner jo Kristian veldig godt siden vi seilte med Knut. Da var det Kristian og jeg som jobbet på fulltid i det prosjektet. Så, og Petter også har seilt litt med og en del mot. Så jeg håper at de får til det prosjektet. Men det er jo som med alle andre prosjekt, og kanskje enda mer i America's Cup, at det er jo en lang vei å gå. Det er mange ting som skal klaffe. Skal finne sponsoren det passer for, og de skal ha en eierstruktur som gjør at de kan ta en sånn beslutning, som selvfølgelig kommer til å bli ettergått veldig mye blant mange.
Og ja, det har jo vist seg i forsøkene på å starte Volvo-team at det ikke har vært så lett. At de har ikke kommet helt i mål. Så det er jo en kjempeutfordring å få til det. Og en Americas Cup på New Zealand, det, jeg tror det er kanskje en enda større utfordring. Men plutselig så treffer man de riktige kundene sine, holdt jeg på å si, til sponsorene. Da kan det, og det er en bra timing for dem, så da, da kan det jo klaffe. Det har jo Knut vist med Volvo-prosjektet. Så vi får bare håpe at de får det til. Det er i hvert fall veldig morsomt å snakke med deg, Aksel, og høre hva du driver med. Det er jo et, du gir oss et innblikk i type seiling som vi ikke ser så veldig mye akkurat i Norge. Og vi ønsker deg lykke til med seilingen fremover og skal følge med så godt vi kan på det du gjør, enten det er Swan 50 eller om det er større båter, eller om vi får se deg i Oslofjorden eller bak et nytt Volvo Årsnes-prosjekt. Tusen takk for samtalen. Takk for det. Lykke med det. Ha det bra.